God morgen. God morgen, god morgen. Det er onsdag. Klokka ser ut til å være sånn cirka 10. Og jeg prøver å få vekk alle smulene i munnen. Jeg tok med meg frokosten min ut i dag. Jeg har funnet med meg et utrolig flott sted. Stille og rolig vann, og jeg så akkurat fisken hoppa litt her. Og her. Jeg hører jo trafikken, da, men det er jo et bra stykke unna uansett. Burde jo egentlig vært langt opp på skaven, egentlig, hvis jeg hadde kunnet. Men det er noe med det også, at det tar liksom litt tid å komme seg opp på skaven. Men her hvor jeg bor, da, så er det sånn, så er det så mye flotte vann, det er så mye skav, det er så mye natur, det er en oase, rett og slett. Så jeg kan stort sett nesten velge overalt hvor jeg ønsker å være hen. Så i dag så har jeg finnet meg noe svaberg. Jeg sitter ikke så veldig langt hjemmefra. Jeg sitter ved noe som heter Hillestadvannet. Og det er liksom en sånn ro, og du hører fuglene. Liksom, det er tidlig, og jeg tråkket og gikk hit, så liksom så hvordan maurene var kjempeaktive. Liksom prøve å gjøre klar dagen. Jeg blåser litt. Deilig, rett og slett. Så jeg sitter her og ser utover, så tenkte jeg at jeg skulle tatt med meg kajakken, og så skulle jeg kose meg litt med å, ja, med å liksom utforske litt av. Men det er sånn, man liksom driver stadig og tenker at man har lyst til det og det og det. Og det er ikke alltid at ting blir sånn som man hadde tenkt. Og det er vel kanskje litt det jeg har lyst til å snakke om i dag. Det er liksom når livet endrer seg, når veien man går på endrer seg, når man på en måte, man surrer og går, og man har gjort sånn som man pleier, og så plutselig så skjer det drastiske endringer, positivt eller negativt. Og det er noe av det jeg har liksom tygget litt på i dag. Og, ikke sant? Vi er jo ikke ute av dette virus, denne virustilstanden enda. Og flere steder i verden så er det jo midt i. Og hvordan, tenk på en måte litt hvordan man er i litt sånn, alt sånn er det at det, liksom, når ting skjer da, så skjer det liksom, det skjer alle andre steder. Og jeg husker det når det gjaldt, når dette viruset som vi er liksom på vei ut av nå da, når det begynte å komme på nyhetene og sånn, så tenkte jeg, ja, men det er jo sånn som, ikke sant, man har tenkt på Ebola, man tenker på gulfeber, man tenker på alle disse andre tingene, så tenker man liksom, ja, nei, men det er en helt annen sted på kloden. Vi trenger ikke å forholde oss til det, vi. Så er man på en måte en sånn, man har kanskje ikke forberedt seg da, på at livet endres, at ting endres. Man følger jo med i nyhetsbildet og sånn, ikke sant, og ser jo det at det rasles med sablene her og der, og det er trusler om krig, og det er forskjellige ting hvis man følger med i media. Ikke det at jeg er sånn veldig til å sitte foran den der TV-en og følge med på alt av nyheter, for det kjenner jeg blir bare deprimerende. Men man følger jo litt med og ser det at ikke sant, nå er det krig der, nå er det forfølgelse der, nå er det der, og så er det sånn der. Og så på en måte litt sånn, ja, men det er jo ikke her, så vi trenger ikke å forholde oss til det. Og så plutselig så skjer det da en så dramatisk endring i vårt land, i vår region, i Europa. Så skjer det så drastiske ting som gjør at livet til alle endres. Unnskyld. Livet at alle endres, det på en måte, alt man hadde planlagt i våres, det ble ikke sånn. Og, folk har mistet jobb, folk har mistet familiemedlemmer, folk har liksom vært nødt til å tilpasse seg en ny hverdag. Uvisst hvor lenge, og allikevel så er man i den der at man vil ikke akseptere, eller man vil ikke, man tenker, ja, det, liksom litt sånn, det går over neste uke.
Altså når det ikke går over neste uke, så går man liksom gjennom alle disse her prosessene av håp, og så man kanskje frustrert, og så man kanskje nesten sint. Og så går man gjennom forskjellige typer sorgprosesser da, over den, dette som foregår, som man ikke har noe kontroll over. Altså nå jo ikke jeg, liksom, jeg jo, det jo mange år siden Norge faktisk var i krig. Og min generasjon, vi har jo ikke på en måte hatt noe sånn spesielt, vi har ikke merket noe av det egentlig, annet at vi har liksom, vi har ikke opplevd krig på kroppen da. Men jeg husker besteforeldrene mine og oldeforeldrene mine, de opplevde jo den biten der at de plutselig så var livet deres snudd på hodet, og de visste ikke hvor lenge det kom til å vare. De hadde ingen anelse. Plutselig så får de beskjed om at nå er troppene i Norge, nå er de kommet, nå vet vi ingenting. Og de, den tilstand som vårt eget lille land befant seg i, ute av kontroll over omgivelsene, alt måtte endres, absolutt alt måtte endres. Det var ikke sånn der, det hjalp ikke å drømme om egentlig om hvordan det var, man måtte bare stå i det. Og det er vel kanskje noe av det jeg tenker på, dette her med vår evne til å stå i ting samtidig som vi ikke er passive, altså som, når negative ting skjer da. Så at vi ikke blir handlingslammet, men at vi blir løsningsorientert. Og man hører jo historier, og man kan lese historiebøkene om disse store forvandlingsprosessene som har vært liksom, med land og med ja, i det hele tatt, det liksom ikke noe vits å ta opp alle disse her forskjellige, du skjønner hvor jeg vil igjen i forhold til dette med historie da. Og vi er alle liksom i en sånn der unntakstilstand fortsatt, at vi protesterer. Vi skal ha russefeiringen vår, vi skal ha familieselskapene våre, vi skal ha fotballkampene, vi er liksom sånn, vi krever da. Vi krever å få tilbake vår tid. Vi skal ha sydenferien vår, vi skal ha reise til Sverige og handle. Vi liksom, er vi så gode som vi tror på det å håndtere forandringer i livet? Er vi egentlig det? Og så tenker jeg, ja, Bibelen er jo full av historier og historisk materiell i forhold til forandringer og forvandlinger. Se så for eksempel opp igjennom hele Gamle Testamentet da, så var det sånn at så som tempelet og det stedet hvor det var gudsdyrkelse, der hvor de hadde sine hvor hadde sitt, altså hvor presteskapet hadde sine oppdrag, hvor de på en måte var vokst opp i en tradisjon i hvordan de skulle gjøre ting, og så jeg tenker på sånn som Esekiel, han var jo av presteskapet, han var jo trenet opp til å være prest, og så plutselig så kommer katastrofen. Tempel eller kirka om du vil, alt det han har planlagt, alt det han har forberedt seg på, alt det han har som skulle være hans karriere, alt det er rasert. Til og med at det bestod, liksom, han trodde jo det at det ikke var mulig å gå inn i det aller helligste der hvor arken var da, uten at du døde på flekken. Det var hans tro, det var hans på en måte Guds tro, var det at Gud var så hellig at du kunne ikke være i hans nærvær uten at du faktisk kom til å bli drept. Og så ser han det at fienden kommer inn og så går inn i det aller helligste og blir ikke drept, dør ikke. Hele hans livsoppfatning av Gud, av omverden, av alt mulig rart, det knuses. Forandring, jeg tenker på, ja, dette er jo bare en gammel historie. Ja, men dette her er liksom, historien gjentar seg da.
Og så befinner han seg da i fangenskap sammen med alle de andre. Ja, men burde ikke han, som var av det hellige presteskapet, burde ikke han behandles andre? Skulle han på en måte oppleve det samme som vanlige husmødre? Jo, han opplever han i fangenskap der med, sammen med alle de andre, og han blir tvinget til å endre måten å tenke på. Han blir tvinget til å, på en måte, han har da mistet alt, men han blir tvinget da, at de vil at, de skal, at han skal tilbe deres Gud, og integreres i samfunnet, og gå på kompromisser, og alt mulig rart. Og han sitter der liksom ved, sitter liksom der og skuer ut i noe som på en måte bare er for han ingenting. Og midt i det så møter han Gud. Hvis du har en bibel og du slår opp og du leser om Esekiel, da, så ser du det at det første kapittelet snakker om det at han, hele livet hans er forandret. Og midt i det at livet hans, alt som var kjent og kjært, alt han trodde på, alt han noensinne på en måte hadde forberedt seg på, alle drømmene hans, det var bare knust. Til og med helse hans var ødelagt, fordi at de, kan du si, den gangen når de i sine grusomme herringer, så når de tok unge menn til fange, da, så kastrerte de dem på en ganske grusom måte som ikke jeg skal snakke om. Så uten evne til å noensinne bli far, uten evne til å kanskje fungere på normalt vis. Det er jo ikke godt å vite hvor gode de var på det. Jeg kan hende han sleit veldig mye med resten av sin fysiske helse også, som grunnlag av den kastreringen, da. Jeg vet ikke. Men det verste var jo det at han hadde mistet liksom alt han hadde basert livet sitt på, da. Men midt i alt dette her, da, så får han oppleve Gud. Han får et syn som er bare så massivt. Han får se himmelske ting, og han blir jo sjokkert. Liksom, er det mulig å se det utenfor tempelet? Er det mulig? Er Gud her? Er Gud på utsida av kjerka? Er Gud på utsida av gudstjenesten? Er Gud på utsida av offringer og ritualer og bud og krav? Kan Gud møte folk midt i et sted hvor det er bare elendighet og fangenskap og alt? Vet du hva? Jeg tror faktisk Gud er mer der. Jeg tror han er enda mer til stede der. Jeg tror ikke han har lyst til å bli gjemt inn i en bygning. Jeg tror ikke han har lyst til å bli på en måte bare være på et bilde på veggen eller innestengt i et fader vår. Jeg tror han ønsker å være aktivt engasjert i alle våre faser av livet. Så selvfølgelig, ting kan også, ikke sant? Nå snakker jeg om negative ting, da. Men positive også. Noen ganger så kan man være så opptatt av at det bare er negative ting, at man faktisk ikke ser og kan ta imot da, positive endringer, forvandlinger av livet. Så man har på en måte egentlig kanskje tenkt da, at ja, nei, at jeg har ikke noen muligheter, jeg kommer liksom egentlig aldri til å få noe fremtid og alt mulig rart. Og plutselig så skjer det forandringer i livet ditt, som gjør at du da får favør, eller du får... Liksom plutselig så begynner det å regne gode ting inn i livet ditt, og du blir sånn, du har lyst til å selvsabotere, fordi at dette er for godt å være sant, da. Det går ikke. Så altså, hvordan takler vi forandringer? Hvordan takler vi dem egentlig? Jeg har jo ikke vært en kristen hele livet. Og når jeg ble en kristen, så forandret det alt. Måten jeg så på livet på, måten jeg så på Gud på, måten jeg så på mennesker, måten jeg håndterte kriser, måten jeg så på... Altså, hele verdensbildet mitt egentlig ble totalt forandret, og det tok tid, altså. Å vende seg til at det som jeg var vant til fra før, det som jeg hadde oppfattet som min virkelighet, da, at det forandret seg, så sier jeg, ja, men det var jo bra. Ja, men det var ikke så enkelt at det liksom bare happy, happy, liksom nå ble jeg kristen, og så ble alt bare så fantastisk. Det er ikke sånn. Det er absolutt ikke sånn. Det er ikke noe
det er ikke en sånn der magisk formel for å ha sånn lykkerus resten av livet. Det er ikke det. Men det er gjennom alle ting da, som en da opplever, så har man har en hand å holde i. Man har noe å forholde seg til som man vet at det er noen har kontroll her. Det er noen som faktisk, og selv om ikke jeg skjønner alltid hvorfor ting blir som de blir, så likevel så kan jeg lene meg over på det at det, i alle slags forandringer så strekkes det ut en hand. På plakaten som jeg laget til denne streamingen, så la jeg inn en av mine favorittbilder. Jeg vet ikke om du la merke til det, men på dette bildet så er det er jo bildet av da føtter. Og det er da en tydeligvis en manns føtter da, med sko på og så videre, og en lys dressbukse. Man ser liksom bare fra midt på leggen og ned. Pent pyntet sko, og så ser hun da liksom barneføtter. Du ser liksom kanten på en liten kjole, og barneføtter som er barbeinte, som står oppå disse føttene igjen, og du ser hele bildet forteller om at de danser. Og det er litt sånn, som jeg sier, det er en av mine favorittbilder, fordi at jeg føler liksom litt sånn at det er en posisjon man kan være i, da, uansett. Så kan man være sånn at man er så tett på Gud, da. Hvis at man kan få lov å bare være som et barn, og stole på at han leder, han fører an, han har kontroll, han er sterkest, han er på jobb, men han har tid til å danse med deg og meg. Han har liksom findressen på, men allikevel så velger han å komme til oss og bare innby oss til fellesskap, da. Så det er et utrolig vakkert bilde. Og det, for meg så bringer det jo tilbake minner fra da jeg selv var jente. I min minnebok da, så, ne, det var en fisk som hoppet og sprellet skikkelig. Nei, så artig. Nei, da ble jeg distrahert. Ja, det var sånn, hvor er fiskestangen? Mine minner, altså, om de er pakket inn i barnesinn og kanskje litt rosenrød, mer rosenrød enn det egentlig var, så i hvert fall jeg kan huske at ikke vet jeg egentlig om pappa kunne danse heller, men jeg kan huske at jeg sto på føttene hans og han ledet an. Om det har skjedd bare en gang, det vet jeg ikke, men det er et minne som sitter så godt fast i at jeg er lite og jeg vet ikke hvor gammel jeg kan være, men det at jeg har mine føtter oppe på pappa sine, og jeg kan huske bevegelsene i dette med at om det var en slags type valsesak, og det var sånn, det er et sånt godt minne, det er et sånt sterkt minne, det er et sånt øyeblikk midt i alt som man husker fra barndommen, så er det et sånt øyeblikk som er så viktig og som er så hellig for meg, og så kan man. Og så har jeg dratt det på en måte inn i min hverdag, at det, sånn kan jeg gå med Gud, sånn kan jeg være med han. Jeg kan sette mine føtter opp på hans, og så kan jeg få lov til å bare være Solfrid. Kriser. Ja, vi har dem jo alle sammen. Store eller små. Forvandlinger, endringer, kriser ender stort sett opp i noe bra. Før eller senere så ender det opp i noe bra. Vi får livsvisdom, vi kanskje setter mer pris på de små tingene, vi setter kanskje pris på mer hvor det å kunne stå opp om morgenen,
å kunne ta en frokost eller drikke en kopp kaffe. Med vissheten om at verden, det er stor forfølgelse i verden, det er krig i verden, det er masse forskjellig. Og det å faktisk være takknemlig for at vi bor i et land som det er fred i. Og jeg skal ikke drive med skremselspropaganda, men jeg tenker at hvor lenge vil det vare? Jeg håper jo selvfølgelig det at det vil vare. Alle jobber jo egentlig for at det alltid skal være fred, men du ser at når folk ikke kan være enige nesten om hva slags gardiner de skal ha i et hus, så tenker jeg, jeg husker da jeg var liten, så sa mamma alltid at når jeg, broren min og jeg kranglet, så sa de at jeg er ikke noe rart. Er det noe rart det er krig i verden, pleide jeg å si. Og det var vel en kommentar, men det var jo en litt sånn, må vi krangle om alt da? Er det nødvendig å krangle og være sjalusi på alt? Det blir jo bare uro og krig av alt dette her. Kan vi ikke være litt snille med hverandre? Så dette her med, ikke sant, med når man går gjennom forandringer og faser og sånn forskjellig, sånn som jeg har lyst til å igjen gå litt inn på dette her med kirkeliv og menighetsliv og sånn. Jeg tenker at det, når, kan du si det som, hvis du en del av en kirke, en del av en menighet, hva som helst, eller om du kanskje bare går på julaften og dåp og alt mulig sånt, og det liksom, er det liksom greit å si at i dag har jeg det ikke noe bra? Vi tror jo at det greit, ikke sant? Men jeg selv har jo opplevd det, det jo noen år siden nå, da, for jeg har liksom ikke på en måte, men da la jeg spesielt merke til det, at det, kan du si at når de hilser deg velkommen, og de var så sånn forskjellige, og så er det sånn, ja hei, hvordan går det? Og så føler du deg forpliktet til å si, jo nei, det går fint, ja, det går bra, hvordan går det med deg, bla bla bla, hei hei hei, og alt dette her, alle disse høflighetsfrasene og alt dette. Og så har du det egentlig helt forferdelig. Men du har ikke lyst til å si det, du kan ikke si det, du vet ikke hva. Eller hvis du da sier det, så blir de helt forvirret. Ja, men hva skal vi gjøre nå, liksom? Hvis du sier at nei, i dag har jeg en skikkelig møkka dag, har man lov til å si det i kjerka? Jeg håper virkelig det, at man kan få lov til å bruke det, kanskje ikke så heldig språk da. Men hvis man har en møkkadag, så må det være lov å si det, tenker jeg. Men det er jo det, igjen, hvorfor lempe det på møte, altså den som står i døra? Men kanskje den som står i døra er den eneste som faktisk våger seg på å spørre. Og kanskje du har behov for å si at i dag har jeg det tøft. Det har skjedd noe i livet mitt som gjør at jeg kjenner at i dag... Men da, ikke sant, det er så fint, men så tenk at du, liksom, så flott at du går allikevel. Hvor viktig er det med å holde fasaden? Hvor viktig er det å late som vi fikser livet? Det er jo ikke bare kirka det, det er jo ellers så, bare å late som alt er bra, late som, bare skli inn, ikke lage noen krusninger, ikke noe som helst, men bare... Men forvandlinger skjer jo i livet hele veien. Det gjør jo det, og så kan du si, sant? Livet går. Folk blir født. De vokser opp, de går gjennom sine faser av forskjellige ting og tang. De begynner på ting og avslutter ting, og ungdomstida kommer med alle sine utfordringer, og alt fra kjærlighetssorg til grusomme utfordringer studentmessig, til kanskje... ting som har skjedd fordi at man noen har trått over noen grenser. Ikke sant? Altså alle disse forskjellige fasene. Man skal bli voksen, man skal ta tak i ting, man opplever kanskje det at livet går i grus. Man har de der høydene, ikke sant, hvor man finner den som man tror er den, nå har jeg funnet kjærligheten, og alt er lykke, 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 og alt er bra, og kanskje man til og med får barn, og så går alt i grus. Så det er liksom bare, det er verden. Forandringer
når ting endrer seg I hverdagen vår. Jeg synes egentlig, det godt mulig jeg har feil, men jeg synes egentlig vi ikke noe særlig gode på å takle det. Vi skal liksom alle putte på et modig ansikt og ja, dette går bra. Mm, dette går fint, jeg klarer det. Er det noe sted som du på en måte skal kunne få lov å være deg selv 100%, så må du være sammen med Gud. Og så tenker du, ja, hvorfor sier du ikke Jesus, Solfrid? Hvorfor sier du ikke Jesus? Ja da, jo da, det jo han jeg mener da. Jesus jo Gud. Sammen med han som vet hvem du når ingen ser på. Han som vet hva du tenker. Han vet hva, ikke sant? Han vet alt gromset på innsida, han vet alt det bra, han vet alle disse tingene, og så elsker han deg likevel. Og han har en hand som han strekker ut en hver tid og sier at det, så kanskje han byr deg opp til dans. Jeg vet ikke. Men denne tryggheten, at uansett hva som skjer, så har vi noe som solid. Og kanskje du sitter og tenker der at ja, men jeg opplever ikke Gud som solid. Han har sviktet meg. Han har ikke tatt tak I det som jeg ba om. Han har ikke gjort som jeg har vilt. Ja, jeg ser den. Jeg gjør det. Han har ikke alltid gjort som jeg har vilt heller, men han jobber ikke for meg. Jeg har vært skuffet på Gud. Ja, jeg har det. Jeg har vært I sorg, og jeg har vært I smerte. Og jeg har kanskje til og med beskyldt Gud for mye. Så ærlig kan jeg jo være. Men I bånd og grunn, så, ikke sant, så som barn, de raser med foreldrene sine, de raser imot dem, men de allikevel foreldre. Uansett hvor mye jeg raser imot Gud, så han allikevel min pappa. Han allikevel den som har skapt meg, han allikevel den som har full oversikt. Han allikevel den som vet bedre enn meg. Jeg tenker at jeg vet bedre enn Gud, men jeg gjør ikke det. Han vet så mye mer, og den tida som vi har her på jordkloden, som vi går fysisk, den består, ikke sant? Det en sånn, ikke sant? Denne sangen til Bjørn Eidsvåg, jeg ser, ikke sant? Så jeg ser at du redd, men jeg kan ikke gå alle skrittene med deg. Du må gå de selv, men jeg vil gå de med deg, sant? Altså, det flere sånne, og det er en sang fra, ja, det Bjørn Eidsvåg som har skrivet inn. Men det er en sang, hvis du leser den teksten der sånn, og ser hvordan den så er det et så god beskrivelse av hvordan Gud han ser. Han kan ikke grine liksom disse tårene for deg, han kan ikke leve livet for deg. Men han med, og han der, og hvis du villig til å strekke handa ut til han for å få styrke til å komme deg gjennom ting, så han mer enn villig. Vi tenker kanskje på det at han på en måte skal løse alle våre problemer. Og det sånn. Vi forventer at han skal elske oss totalt uten betingelser. Totalt uten noe betingelser. Det skal liksom være, han skal tåle alt vi gjør. Godt eller dårlig. Han skal tåle at vi baksnakker, sladrer, at vi slemme med hverandre. Han skal tåle at vi bruker kroppen vår til ting vi ikke skal. Han skal tåle at vi på en måte bestemmer selv. Han skal tåle alt det her, for det skal jo være betingelsesløst. Det da kjærlighet, det ikke det? Ja, kjærligheten, og den skal være betingelsesløs, og ingen god Gud vil liksom sende deg til helvete. Bare for å si det sånn, så Gud har laget helvete, men det var ikke for deg. Det var ikke for menneskene I det hele tatt. Helvete det stedet som man skal sende all ondskapen, og djevelen og hans her. Men hvis du velger, altså du kan velge hvem du vil følge. Og hvis ikke du vil følge Gud, så konsekvensen ganske klar. Da blir du med han andre som drar deg dit du ikke vil. Og Gud prøver hele tiden å få tak I deg og si, vær så snill, kan du følge meg?
Så du kommer dit hvor du skal, så du, for det to utganger av livet, enten du vil eller ikke, så det to utganger, og du et evighetsvesen, og hvor du skal tilbringe evigheten, det noe du må ta stilling til i forhold til, for du vet ikke når livet endrer seg. Du vet ikke når livet endrer seg på noe som helst vis. Plutselig, det kan være en bilulykke, det kan være hva som helst. Så det noe med oss faktisk å sikre seg, da. Så betingelsesløst, ja, som jeg sa, vi forventer at Gud skal, ikke sant? Ja, det en nåde. Ja, det nåde, så jeg kan bare gjøre hva jeg vil. Jeg kan nåde, så jeg kan kjøre for fort, og jeg kan drekke, og jeg kan være slem mot naboen min, jeg kan skjelle ut han, eller alt dette her. Så, ja, Gud jo nåde. Så det nåde for alt, det finnes ingen synd og diverse sånn forskjellige. Så Gud må elske meg betingelsesløst. Det liksom vår krav, vår tanke. Men Gud ønsker at vi skal elske han med den samme kjærligheten. Altså elske Gud betingelsesløst. Og hvordan ser det ut? Hvis du aldri får et bønnesvar, hvis du aldri merker at han i nærheten, klarer du å elske han sånn som han elsker deg? Sånn som du krever at han skal elske deg? Gud krever ikke at vi skal elske han. Men vi krever at han skal elske oss, uansett hva vi holder på med. Og det å elske han betingelsesløst tilbake, og bare i stedet for å søke hva han kan gjøre for oss, og føle at han liksom, ja, du gjorde ikke det, og du gjorde ikke det, og du gjorde ikke det. Men å elske han, altså gå forbi det der, og elske han allikevel. Jeg tenkte på det når jeg kjørte hit, så tenkte jeg på det at jeg, på et eller annet sted i prosessen, min vandring med Gud, da, så har jeg valgt å kalle han for pappa. Og det en rar greie, for jeg har jo en pappa. Han jo, han lever i beste velgående og i det hele tatt. Men Gud, han, altså Jesus han sa det, han kalte Gud for pappa. Altså på arameisk så var det Abba. Nå ikke jeg derifra, så jeg må bruke mitt språk. Gud kalte han for pappa. Og han ikke en pappa, nei, altså Jesus kalte han for pappa. Men Gud ikke en pappa sånn som vi tenker i menneskelig forstand. For han en god pappa. Og det å bli kjent med han på den måten der, det nok en livslang reise. Men jeg har brukt lang tid på å protestere. Fordi at jeg har liksom ikke klart å altså når, hvis du sammenligner Gud som pappa med din jordiske pappa, så altså, mennesker ikke feilfri. Mennesker gjør ting etter beste evne, og det ikke alltid det blir så bra som det skal være. Men du kan ikke sammenligne menneskelige egenskaper med Gud. Han som har formet oss og dannet oss. Det står det i Salme 139, så står det om dette her med at han har dannet oss og formet oss i magen. Han har vevd oss kunstverdig sammen. Og det står også noe om det at han selv har dratt oss ut av mors liv. Altså hans hender på et lite spebarn når det skal fødes. Gud involvert i absolutt alle ting. Han ikke en som snur ryggen til når du har en dårlig dag. Han ikke den som snur ryggen til deg, men han vender ansiktet sitt mot deg, og så strekker han handa ut, og så sier han, det på tide nå at du setter føttene dine opp på mine? Og så lar du meg lede. Så tar jeg fri fra jobben min bare for å være sammen med deg. En sånn Gud, en sånn pappa har vi. Og Jesus han kom for å vise oss hvordan Gud egentlig Så hvis du studerer hvordan Jesus var mens han var på jorda, så vil du finne en utrolig, utrolig, utrolig god Gud som med oss i livets forvandlinger, og som tåler om du har en dårlig dag, og tåler veldig godt også om du har en god dag. Så, svors, nå det plutselig gått 35 minutter.
tusen takk for at du har fulgt med, at du er der. Jeg ser jo noen ansikter her. Akkurat nå så ser jeg ikke kommentarene, så jeg skal sitte med meg og se på dem etterpå og svare. Så jeg er veldig glad om du kommenterer også i etterkant, bare om du sier hei. Men jeg tenker det at kanskje vi ikke er så godt rustet for forandringer som vi tror. I hvert fall ikke de som er dårlige. Men Gud er med oss allikevel. Han elsker oss faktisk betingelsesløst. Kanskje vi kan gjøre det samme tilbake. Og se hvor det bærer. Så tenker jeg det bare at jeg skal avslutte nå. Fordi at du har vært tålmodig og holdt med meg lenge. Hvis du synes dette er delbart, så del det gjerne med de du har rundt deg. Det er nå bare meg som tenker høyt. Det gjør noe med meg også, disse her streamingene og dette her med å faktisk reflektere litt over liv og tro og sånn. Og det jeg holder på med er jo, det skal være til oppmuntring og formaning og trøst. Og jeg håper du har fått alle deler. Så jeg bare ønsker deg Guds rike velsignelse over uka. Jeg tror ikke det blir noe streaming på søndag, fordi at da skal jeg preke i Moss. Og så skal vi være litt sosiale etterpå, så da tror jeg nok ikke jeg rekker det med klokka, men kanskje det blir en kveldstreaming, og i så fall kommer det en plakat. Så får vi ta det derifra. Ok, men som sagt, ønsker deg Guds rike velsignelse. Ha en strålende uke, og så ses vi plutselig et eller annet sted. Ok, da trykker jeg på fullfør. Ha det!